Ja, hallo, det er Bjarte. Hei, lille Bjartemann, det er din far som ringer deg. Å, hei, far. Hei, Bjartemann. Ja, det var lenge siden, altså. Det er lenge siden jeg har pratet med deg. Hvordan går det med deg? Jo da, lenge siden jeg har telefonert deg, min enebarn og sønn. Men du vet, jeg sitter nå her i underbuksa på taket i Randaberg og synger en sjømannsvise, mens jeg hisser opp brystvota mine med ei fjør. Så her er alt bare bra. Helt topp, super truper, Bjarte. Ja, det var godt å høre, far. Men, Bjartemann, jeg ringer deg av en helt spesiell grunn, og det gjelder oppveksten din. Ok. For da du var bare 12 år, så var vi i Fårup Sommerland i Danmark. Husker du det, Bjartemann? Husker du at du koset deg i Fårup Sommerland? Ja, jeg husker det. Det var jo veldig gøy, det. Å, herre min skaper, Bjarte. Jeg visste at du hadde glemt slash fortrengt det som skjedde den grufulle ettermiddagen på Jylland. For det som skjedde var at du ble forulempet av en ganske fullvoksen makak-apekatt og dens tre brødre. Her ble jeg forulempet av en ganske fullvoksen makak-apekatt og dens tre brødre? Det stemmer på en prikk, Bjartemann. Nei, det kan ikke jeg huske i det hele tatt, jeg. Du har fortrengt det. Okay. Og jeg orker ikke gå inn på detaljene. Minnet er for grusomme, Bjartemann. Men kort fortalt ble du voldtatt av makak-apekatter den ellers så nydelige ettermiddagen i Fårup Sommerland. Noe som resulterte i at du har fått den dødebringende sykdommen ape-AIDS. Har jeg fått ape-AIDS? Du har fått ape-AIDS, Bjarte. Eller monkey-AIDS, som er den latinske betegnelsen. Monkey-AIDS? Er det farlig, eller? Jeg bare flipper med deg, Bjarte. Du har ikke fått ape-AIDS. Du er frisk som en fiskepinne. Ja, det var godt å høre. Jeg har fortalt at du hadde fått ape-AIDS fordi jeg har humor. Jeg har humor, Bjarte. Ja, jeg har det. Ja, du har det, far. Jeg beklager, Bjarte. Men jeg flipper ikke med deg likevel. Nei, er det sant? Neida, Bjarte, man, jeg flipper med deg. Mor er død. Hæ? Mor er død, død som ei sill. Hun klemte hodet i carporten her, vet du, Hell? Tror du ikke mekanikken i carporten klarte å klemme all hjernegøra hennes utover verktøykroken min? Jeg kan ikke bruke slagdrillen mer, Bjarte, for hjernemassen har klistret seg til mekanikken. Nei, men jeg kommer hjem med første fly, jeg da. Neida, mor klemte ikke kranen i carporten. Hun ble spiddet av en gaffeltrøkk da hun skulle kjøpe reger på brygga. Begravelse neste uke. Nei, er det sant? Neida, mor ble ikke spiddet av en gaffeltrøkk da hun skulle kjøpe reger på brygga. Hun lever i beste velgående. Hun tar seg rundt meg nå og skal ligge med henne etterpå. Ok, altså hun er ikke død, altså? Hun er død. Neida, flippet skal vil flippe med deg herfra til banken, Bjartemann. Ok. Et lite kyss til far for han legger på luren. Nei. Et lite vennskapelig kyss til far. Nei, jeg kan bare si ha det. Et bittelite kyss. Nei, ha det. Ha det, Bjartemann.